Even han har bedt oss om å ta en kikk på et helhjertet returløp i oppgjøret mellom Randaberg 3 og Riska 2. Og det skal vi gjøre. Den karen her. Her, altså, det jobbes for livet, faktisk. Ja, han får en overlapp der, og så springer han trekker seg inn i banen. Han er bra løp, han er 25 her. Ja, han er bra. Og så er det å feire. I eget... Nei, fysj! Å, fysj, vi skal ikke le. Det var ufortjent. Det var ufortjent. Når han legger ned en sånn innsats. For en innsats. Det var ikke for, på alibi-løp, for å si det sånn. Nei, det... Det var et helhjertet løp, så her. Og korrekt løpsteknikk. Ja, det er fantastisk bra steg da. Skikkelig bra drag. Godt trent sikkert. Kommer det veldig sterkt til nummer 25 her. Ja, det er det. Og så går han inn i midtstoppforholdet og ruller overtakelse. Og så ble han litt for sliten. Hodet er ikke helt på plass når du blir sliten. Oksygen kommer ikke helt opp inn i hypofysen der. Og da kan sånne ting skje. Og dessverre for Randaberg 3, tror jeg. Så fikk ble det et lite selvmord. Ja, dessverre. Men...